Dersom dere har opplevd problemer med videoene, så er det noen som gjorde det. Så jeg la ut på Facebook-gruppa vår at jeg skrev en mail til support@krøllalfa.no, der jeg sa at noen opplever litt hakking. Og så var det ikke alle videoene som var lastet opp på YouTube. For vi lastet opp to plasser. Det ene på YouTube, og det andre på Mediasite. Mediasite er et alternativ til YouTube. Og hvis vi går inn på vanlige hjemmesider til Høgskolen i Molde, marihimolde.no, så ser vi at helt nederst her så står det IT-senteret. Så hvis vi trykker på IT-senteret, så kommer vi på deres hjemmeside, og der står det Mediasite. Det programmet vi bruker for å lage videoer og sånne ting, det heter Mediasite. Så det ordet, eller det navnet, kan dere like godt lære dere. Og hvis dere har problemer med Mediasite, altså at videoene hakker eller noe sånt, eller andre problem, så er det IT-senteret du kan snakke med, og da må vi lage en egen side der. Og hvis du har problemer, så må du si litt her nå om hva slags PC du har. Altså, det er forskjell på PC og Mac. Og det er noen Mac'er som har litt problemer med hacking og sånne ting, og da er det et innstillingsproblematikk. Det er ikke sånn at videoen er ødelagt bestandig, men det er sånn at du kanskje må gjøre en innstilling på Mac'en med flashen eller plug-in eller hva den er, det har jeg ikke greie på. Men det vil support@krøllalfa hjelpe dere med. Dere kan også ringe til dem faktisk, og så får du hjelp over telefon. Men det er viktig at dere at de får tilbakemelding om det hakker eller om dere har problem, for det at hvis de ikke hører noe, så tror de at alt er i orden, og da blir det ikke noe bedring. Så det er helt avgjørende at de får inn på sin helpdesk, supportdesk, om dere har problemer. Så da bruker dere bare support@krøllalfa, og så gjerne si da om hvor du prøver fra, hjemme eller på skolen, om hva slags type brainbond dere har, om dere har Mac eller PC, hva slags operativsystem, hva slags nettleser du bruker, Firefox, Chrome eller Explorer. Og da er det mye bedre i stand til å hjelpe dere. Så ikke skriv bare «jeg har problemer med videoene» punktum, for da får du bare en meld tilbake «hva er problemet ditt?» og «hvilken video er det du har problemer med?» «hva slags PC har du?» «sitter du hjemme?» «er du trådløst?» Og det der vil de vite. Så vil de kunne hjelpe dere. Greit. Da går vi på 1.13 prosentregning. Da slår vi opp på side 67 i kompendiet, prosentregning. Og da starter vi med å skrive opp definisjonen av prosent. Forholdet mellom A og B kan uttrykkes i prosent. Forholdet mellom A og B kan uttrykkes i prosent, nemlig A delt på B ganger 100. Der har vi definisjonen av prosent. Så det vi da ser er det at 25%, det er jo 25 av 100. Og så kan vi faktorisere, for at 100 er jo 4 ganger 25. Og da forsvinner 25-eren, og vi står igjen med en fjerdedel. Og 25%, det er selvfølgelig da det samme som 0,25. Legg merke til at selv om 25 der og 25 der forsvinner, så er det ikke 0 som står oppe der. Det er på en måte en usynlig ener som overlever der oppe. Det er en usynlig ener på en måte, slik at det blir en ener der. Det blir ikke 0 delt på 4. Og hvis du har 80 av et eller annet, og skal finne hvor mye er 25% av 80. Du skal finne hvor mye er 25% av 80. 25% av 100, det er enkelt. Det er 25. Men 25% av 80, da ganger du. Og da får du 20. Og 25% av 25%, det er en 16-del. Da har jeg lyst å gå til å ta et mer konkret eksempel, som er hentet fra økonomiens verden, da vi ser til dem på det. Eksempel. Anta at du har kapitalen K i banken,
Og for å være litt mer konkret da, og det tror vi skal ta opp være her, så tror vi skal ta og skrive K er lik 100.000. Og sier vi at K er lik 100.000 for å få litt tall på det, så det ikke blir så teoretisk, 100.000 kroner. Og at renta er 5%. Hva er den totale kapitalen K etter en termin? Dette betyr at hvis du setter inn 100.000 i banken og renta er 5%, og så lar det stå ikke nødvendigvis ett år, for det er ikke alltid at en termin er ett år, men som regel så er det det, en termin er ett år. Så hvis det står da 100.000 i banken, urørt i ett år, hva er da kapitalen etter det året? Kapital etter en termin. Så nå skal jeg skrive opp hva det er, og K1, det er jo den kapitalen vi har etter ett år. Så det vi har, først så har vi de 100.000, og de mistet vi selvfølgelig ikke, de har vi. Så vi har de 100.000 vi hadde som startkapital, la oss kalle det, ja vi kalte det bare K her nå. I tillegg til de 100.000, så får vi også rente. Og de renta, de får vi utbetalt som regel helt på slutten av semesteret, eller slutten av termin. Så det betyr når vi setter inn 100.000 i 1. januar, så får vi nyttårsaften om ett år, så får vi de 100.000 pluss de rentene som vi har hatt i løpet av det året. Så det vi får K0, eller kapitalen vår, pluss rente. Enig? Så vi har de 100.000, de selvfølgelig er ingen som tar fra oss de 100.000, men i tillegg så får vi rente, fordi at vi har vært så snill og latt pengene stå i banken i ett år, så da får vi kapitalen pluss rente. Og da kan vi spørre spørsmålet, hva er det vi får rente av? Jo, det er jo de 100.000 vi får rente av. Så renta, den er jo lik de 100.000 vi har i banken, 100.000 ganger prosenten, ganger denne renta. Og da får vi, la oss kalle bare renta for R, så blir det R delt på 100. Skal bare regne ut hva den renta blir. Skal vi sette inn tall her, og bare regne ut hva den renta blir. For først bokstaver, og så tall. Da tar vi 100.000 ganger renta den var 5, delt på 100. Og så skriver vi her nok, for det er kroner og øre vi snakker om. Og det her greier vi å ta det i hodet. La oss se på det. Der har du 100, det er samme som 10 ganger 10. Så vi tar to nuller, og så stryker vi mot de to nullerne. Hva står vi igjen med her da? 1000 kroner. Og det skal ganges med 5. Så det er 5000 kroner. En strek foran og en strek bak. For dette er en mellomregning. Dette er ikke slutsvaret enda. For vi skal regne ut K1. Det var det som er spørsmålet. Og vi har bare regnet ut den nå. Så da er det ett strek under svaret. Foran og bak. For nå har vi altså den der føringsmetoden her. Venstre side lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side. Ser du at nå tok de ikke under hverandre? Nå førte jeg bare høyre side, høyre side, høyre side. Ser dere det? Her har vi venstre, det er rente. Og så høyre, ny versjon av høyre, og en siste versjon av høyre.
Så nå bruker jeg denne høringsmetoden, venstre ligg høyre, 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 etter hverandre, ikke nedover. Det valgfritt. Nå setter jeg dette inn i den ligningen her. Innsatt. Altså, K1 lik K pluss rente. Og så setter jeg inn tallene. Først formel, så tall. Hvis du går rett på tall, så blir du ikke så glad. For det er først formel. For hvis du gjør en liten numerisk feil, da, så må jeg trekke det mye. Men hvis du har liksom, brukt rett formel og tenkt rett, man bare gjort litt feil på kalkisten, så tenker jeg, ja, det var en slurvefeil, du får 90% rett allikevel. Men hvis du bare har tall, og den er feil, så kan det ikke gi deg så mye poeng. For da vet jeg ikke helt om du har tenkt rett og gjort rett. Så spander på den ekstra, en ekstra ligning med bokstaver, før du setter inn tall. Ok, men de 100.000 av dem er det ingen som tar. Pluss renta, og det var 5.000. Og så setter vi parentes rundt hele dyret der, for det hele der er jo kroner og øre vi snakker om. Og det blir 105.000. Det er for et helt år. Det stemmer. Eller en hel termin, om du vil. Hvorfor deler vi på 100 her? Det er fordi det er 100%. For prosent er av 100. Altså, prosent er av 100, så hvis du har 5% her nå, så har du 5 delt på 100. Hvis vi tenker da, hvis du ikke har delt på 5 da, hvis du bare se hvordan det hadde blitt. Hvis vi ikke hadde delt på 100, hvis det hadde blitt sånn, så vi ikke delt på her, da har vi hatt 100.000 ganger 5, så 500.000. Så vi får altså 500.000 i rente i løpet av et år. Det har vært bra. Og det har vært sånn. Det var så 100.000 i banken et år, så får du 500.000 i rente, så har du 600.000 til slutt. Det har vært bra. Jo, det er et spørsmål du kan gange med 1,05, så du er litt ahead of time, så jeg skal straks komme tilbake til det. Det er et veldig bra spørsmål, så jeg skal snart svare på det om 5 minutter. Men før vi gjør det, hovedpoenget er, det her er utgangspunktet, og dette er formelen. Det andre her er, litt tullete sagt, bare algebra og bare matematikk. Det her er forståelse av hva som foregår bak scenen, nemlig at du har kapitalen, K, og du ser at jeg setter ikke inn 100.000 her. Jeg gidder ikke å skrive inn 100.000. Mye enklere å skrive K, og vi regner på bokstaver. Tall, det tar vi etter hvert. Og så pluss rente. Så dette er utgangspunktet. Og så sier vi at, ok, så spør vi her som vi regner ut renta. Og når vi regner ut renta, så spør vi spørsmålet, hva er det vi får rente av? Jo, vi får jo selvfølgelig rente av det vi setter inn i banken. Og vi setter inn 100.000 i banken. Og når vi setter inn 100.000 i banken, så er det de 100.000 vi får rente av. Så er det selvfølgelig K, altså 100.000, som vi får rente av. Og så setter vi inn og ser bare hva renta er. Det blir 100.000 ganger 5%, delt på 100. Jeg skal snart kommentere det i forhold til 1,05, sånn som du sier. Og så ser vi at selve renta er 5.000 kroner. Det er ikke all verden, men det er jo litt da, 5.000 i løpet av et år. Og så setter vi det inn, og da får vi selvfølgelig 105.000.
Skal vi se, nå for å spare litt plass da. Vi har mye å lære av dere økonomer for å være litt mer økonomisk i forhold til tavleplassen. Så nå må vi prøve å gjøre sånn. Og så gjør vi sånn. Nå skal jeg se på det her på nytt. Nå har vi gjort det på en måte. Nå skal jeg gjøre det her en gang til, som gjør at vi kommer litt mer i den retningen din. Kapital. Og da har jeg startet samme utgangspunktet, nemlig at K pluss det vi har i banken etter ett år, det er innskuddet på 100 000 pluss renta vi får i løpet av det året. Altså, det er innskuddet på 100 000 pluss den renta vi får i løpet av det året. Ok, så bare kaller jeg den der for K, det har vi sagt da, men renta. Den sa vi jo, nei, den var jo K, K ganger renta delt på 100. Er det noen som har lyst å se på den formelen her? I lys av det ordet der. Og rekke opp hånda. Jeg har lyst til å komme frem på tavla og skrive hva den formelen der blir ved å bruke dette der. En har lyst til å komme frem på tavla og skrive ned hva neste steg blir når vi skal bruke dette operasjonen der, om vi kan kalle det en operasjon, som jeg har lært om før. En har lyst til å komme frem. En har lyst til å komme frem. Opp med han. Har du lyst? Ok, kom da. Hvis du vil komme frem på tavla. Det er bare det ene steget du skal gjøre. Jeg tenkte å isolere K, ja. Kapital og... Ja. Supert. Det var det hele. Tusen takk. Bra. Dette er riktig. For at vi ser da at vi har en felles faktor her, det er jo den K-en der og en K-en der, og den kan vi sette utenfor. Og det her, hvis vi setter to streker under den foreløpig, det her er jo, vi kan også, om vi vil, sette den her i første. Ikke sant? For det er jo ett fett. Om vi setter den der i første, det er jo ett fett. Så i første liksom er ingenting. Nå skal jeg slå opp på side 25 for dere, det kan dere få slippe å gjøre. Men jeg skal slå opp i forbindelse med faktorisering, så skal jeg slå opp på side 25 for dere, slik at dere slipper. Og på side 25, der skulle vi ha kapitalen 100 000, ja, og den etter 4 år, så fikk vi 125 000. Hva er da, hvilken rente er det da banken gir, gitt at vi vet det der? Så ser vi bare det. Og da ser vi her. Her
Står det en ener? Her står det en ener. La oss si det at vi ikke lar 100.000 innskuddet vårt på 100.000 stå i ett år, men la det stå i for eksempel 4 år. Slik at vi ønsker egentlig å regne ut K4, kapitalen, om vi lar 100.000 stå konstant i banken i 4 år. Så da blir jo selvfølgelig venstresiden av den der K4. Hva tror dere høyre blir? Hvordan vil høyresiden endres, tror dere? En av dere har et tips. Opphøyd i 4, ja, blir det der nå. Det er helt rett. Så allerede nå så begynner vi å ane konturene av renteformelen og i forbindelse med geometriske rekker, for dette her er en del av en geometrisk rekke som dere ikke har lært om enda. Kanskje dere har hørt om det fra videregående, men nå skal vi virkelig gå enda djupere behind the scenes på renteformelen. Men allerede nå, allerede bare utifra dette enkle faktum her, at klart du har kapitalen pluss renta du får, det er selvfølgelig det du får etter ett år, 105.000. Klart det er sånn. Og utifra den enkle formelen her, så har vi nå greid å gjort alt dette her, og kommet fram til den der formelen som er renteformelen. Så vi har nå gjort litt behind the scenes. Og vi skal gå enda djupere behind the scenes i kapittel 6, tror jeg det er, geometriske rekker. K Nils er lik K0, bruker det ofte å si her da, 1 pluss R delt på 100 i ente. Dette er renteformen. Ja, men hvordan var dette her? Du snakket om noe om 105, du. Det lovte jeg å komme tilbake til. La oss se litt på det en gang til. Noen banker oppgir renta med prosent, 5%. Altså, R er lik 5%. Men så er det noen som også oppgir, ok, sier det prosent, så snakker vi om av 100, så da oppgir de det som 0,05. De bare oppgir renta som det der, uten prosenttegn bak. Det er litt forskjellig praksis. Noen synes at det er best å bruke R lik 5%, og hvis vi har R lik 5%, så må vi dele på 100. For vi får ikke 5 ganger renta, så vi får ikke 500.000 i renta altså, etter ett år, det gjør vi ikke. Men det er noen som bruker ærlig 5%, og hvis det oppgir i prosent sånn, så må vi dele på 100. Den er grei. Men så er det noen som har lyst til å være kule, og bare oppgir rente på den formen der, ærlig 0,05. La oss bare gjøre det. Og så la oss si at renta var ikke oppgitt sånn, men det var heller oppgitt sånn. Det betyr at da hadde du ikke tenkt å fått 100 der, da blir det bare R. Sånt? Og da blir det ikke sånn, da blir det 0,05. Og hva er 0,05 ganger 100? Det er 5.000. Så det betyr da at i stedet for 100 her, så blir det bare R, sånn som det her. K ganger K er, men det er fortsatt sånn at K er felles faktor, så den går utenfor, men da slipper vi bare å dele på 100 her. Skal vi ta og bare sette inn tall nå, og se hva vi får? Da får vi K4 er lik, så setter vi inn 100.000.
gange, parentes, 1 pluss 0,05, nok. Og så tar jeg bare ett lite mellomsteg til. Hva 1 pluss 1,05? 1,05 nok. Der faktoren som du etterlyste. Bra. Jo, så svaret det bare å gange med 1,05. Det helt rett. Men det vi har gjort her, da vil jeg påstå, nå har vi forstått litt mer. Hvorfor? Det bare å gange med 1,05. For det dette som min kjepphest her i dette kurset, nemlig at hvis du bare mekanisk sier at jo, når det sånn det her, så går bare gange med 1,05, og så får vi rett svar. Hvorfor det sånn? Hvis du har forstått dette her, da det greit. Det stammer egentlig herifra. Fordi at vi skjønner hva som foregår bak scenen, og vi skjønner hvordan økonomi eller logistikk fungerer. Og økonomi og rente fungerer sånn at når du setter inn i banken, så får du selvfølgelig kapitalen din, men i tillegg, etter ett år da, så får du rente. Og hva det du får rente av? Jo, du får rente av de 100 000 da. Så over å ha 100 000 i banken, så får du etter ett år 5 000 spenn ekstra. Så når vi legger sammen 100 000 pluss 5 000 kroner, så blir det 105. Men hvis vi venter med å sette inn tallene, så bare bruker vi bokstaver i stedet for, sånn som her, så får vi denne formelen. Nei, men nå det faktisk en del folk her som har enda mer penger enn 100 000. Så vi kan sette inn selvfølgelig hvilket tall som helst. 2,7 millioner. Hvor mye rente får vi da etter ett år på 2,7 millioner? Vi bruker samme formel, men vi bare setter inn 2,7 mil her i stedet for 100 000. Og her vil vi se da hvordan det skalerer. Hvor raskt eller hvor sakte vekste? Jo, det vil en sånn formel avsløre. Og det enklere å se hvordan skaleringen om vi bruker bokstaver, for da selvfølgelig tegningen akkurat lik, uansett om vi setter 100 000 eller 2,7 mil i banken. Det har ikke noe med saken å gjøre. Sånn fungerer renta. Og for å greie dette her, så måtte vi faktorisere, finne felles faktor. Så da ser dere allerede nå, så må vi nødde å bruke en del av de matematiske triksene vi har lært oss tidligere i uka. Og det her blir da 105 000. Nok. To strek foran og to strek bak. Legg merke til hvordan det føres her. Venstre side, høyre, nedover. Og her har jeg gjort litt annerledes. Venstre, høyre, nedover. Og så har jeg gått bort og ned. Så det litt forskjellig hvordan vi gjør da. Men du ser at det litt ryddig, fordi at likhetstegnene under hverandre. Så lær dere gode vaner fra børjan av. Det vil dere få betalt for senere. Skal vi prøve en oppgave til på side 68? Alle slå opp på side 68 i kompendiet. Så har vi også en oppgave der. Side 68, og da må jeg bare viske litt. Side 68. Der står det. Du skal investere i nytt datautstyr. Serveren du ønsker å kjøpe koster 68 200 kroner. Hvor mye betaler du i moms når momsen 25%? Ok. Da har jeg lyst til å vise dere hvordan vi angriper sånne problemer som det her matematisk.
Og det er metoden som er viktig her nå. Prosedyrer og metoden på hvordan du angriper et sånt problem skal vi nå vise, og det er det som er hovedpoenget her. Eksempel. Side 68. Og da skriver vi ned det som vi absolutt trenger, men ikke mer. For det er kjempedumt å bare reprodusere oppgaven en gang til. Det får du null poeng for. Men skriv ned det du akkurat trenger, for da får du en god start. Nemlig, vi skriver at da K, som er kostnaden til serveren, 68 200 kroner. Og vi har at renta er 25. Og her oppgaven på den måten er 25. På hvilken måte kunne de, hvis de hadde ville, oppgi det? P1? 0,25, ja. Det er riktig. Så vi skjønner når vi må dele på 100, og når vi ikke må gjøre det. Her har de delt på 100 for oss. Greit. Noen ønsker å oppgi det sånn. Men de fleste oppgir det sånn som dette, og da må vi selv dele på 100. La meg ta bare litt avstemning, for dette er smak og behag. Hvem liker 25% best opp med i hånd? Ja, det er 6-7 personer. Hvem liker denne best? 0,025 best. Det var betydelig flere. Ok. Så da får dere selv velge om dere vil dele på 100 eller ikke, men vi skjønner når vi må det og når vi ikke må det. Og her, når vi kjøper den her nå, så koster... Og så her er momsen inkludert. I denne her, det som er oppgaven her nå, og det, å skjønne at her er momsen inkludert. Altså hvis du går på i butikken da, og kjøper en server til 68 000 kroner, og du kjøper til vanlig butikk, så er det, da ligger momsen der. Så moms er innebakt i de 68 000 da. Moms er inkludert i 68.200. Oppgave. Finn prisen. La oss kalle den X da, for den er ukjent. Er ikke det lurt? Finn prisen X for server. Uten moms. La oss si at det er oppgaven. Her står det, hvor mye betaler du i moms? Ok, la oss heller gjøre det. Slik at vi får akkurat samme oppgaven. Skal vi se, finn pris X for serveren. Og så kan vi bare omformulere det også. Og deretter... Finn ut hvor mye du har betalt i moms. Enig? Så la oss se på oppgaven. Da skal vi først finne prisen for serveren uten moms, og deretter finner jeg hva momsen er i kroner og øre. Ok. Her ser vi en dimensjon i matematikken som er litt vanskelig. Nemlig at her måtte vi selv introdusere en størrelse x som vi ikke vet. Altså vi skjønner jo det selvfølgelig at det må være mindre enn 68 000, for at hvis du kjøper noe uten moms, så er det mindre. For det er jo selvfølgelig det koster, pluss moms, som blir 68 000. Men prisen på serveren uten moms, den er ukjent, og det er den vi må finne. Så la oss sette opp en ligning.
Og det her kanskje dere første, en av de første møtene deres med matematisk modellering, og hvordan vi angriper oppgave, så jeg synes den her egentlig ganske god, og inkluderer mange matematiske aspekt. Skal vi starte veldig enkelt? Dere enige i at prisen, la oss si at det 50.000 da, eller jeg vet ikke hva det men det 50.000 noe sånt. La oss si at prisen på PC pluss moms, moms altså MVA, ikke det vi skal skrive? Ja. MVA, det lik 68.000. Kjøper dere den der? Bra. For det her betyr at det her jo 68.000, men legg merke til det. Jeg setter ikke inn 68.000 her nå. Det derfor vi skal holde igjen og ikke begynne å regne på tall. For det mye bedre å regne på K-a og X-a og sånne ting, enn å begynne å skrive 68.200 nok for hver eneste steg du gjør. Så vi heller igjen. Ok, så det betyr at 50.000, eller whatever det her er, det ukjent, det den vi skal finne, pluss momsen, det summeres opp og blir 68.200. Kjøper dere den? Og dette er utgangspunktet. Ok, hva er det vi betaler moms av? Jo, det er jo den X-en der vi betaler moms av. På samme måte som vi, når vi satte 100.000 i banken, så var det jo renta vi fikk av de 100.000 som ga 105. Så det er jo 100.000 vi satte inn i banken vi får rente av. Jo, og hva er det vi må betale moms av? Jo, det er jo det serveren kostet. 50.000 eller whatever. Så momsen her. Det må jo være lik x gange prosenten p. Delt på 100 da, hvis vi tar med det. Det kan vi velge da om vi har delt på 100 eller ikke, det skjønner vi. Men det er jo 50.000, eller whatever den her er, som vi betaler 25% moms av. Slik at når vi har prisen på PC-en, 50.000 eller whatever, pluss momsen på 25%, det skal summes opp til 68.000. Fordi at utprisen for butikken, det er jo innebakt momsen her. Momsen er inkludert i de 68.002. Nå har jeg lyst til at en ny person skal komme frem på tavla og skrive ned den neste ligningen her. Er dere så lyst å komme ned en annen person enn i sted? Lyst til å komme ned og skrive den neste linja her nå. Da får dere applaus etterpå da. Og så kan dere se dere på YouTube eller på mediasite i kveld. Er dere lyst til å komme frem? Ja, jeg ser det samme personen har lyst, men jeg har lyst til at en ny en skal komme. Jeg er sikker på at det er mange som kan dette her. Har du lyst? Har du lyst? Ja, du har det, ja. Har du lyst, eller? Du skal bare ta neste steg, og så skal du bruke det faktum, den prosedyren her. Er dere så lyst til å prøve? Er det noen som har lyst til å komme frem og prøve? Jeg tror det er mange som har lyst da, egentlig. Kom an nå, gjør det nå. Du, jo. Er det noen som har lyst?
Har du lyst? Skal jeg gjøre det? X-en der og X-en der, det samme. Den faktor, det er felles faktor. Det står pluss mellom, så den X-en der og X-en der, den felles både for delede og delede. Og da er det gange 1 her om du vil, så det er 1 pluss P delt på 100 er lik K. Det var det hele. Det var deres sjanse til å bli kjendiser på YouTube. YouTube hit. Ok. Og nå skal vi løse, jo vi skal først løse med hensyn på X. Skal vi gjøre det? Løse med hensyn på X. Hvordan gjør vi det for å få X alene? Flytte over. Ok, hva skal vi flytte over? Er du sikker på at du skal flytte over? Hva skal vi gjøre for å få X alene? Noe poenget er at vi skal først finne X-en, og da må vi ha X mutters alene. Da må vi få vekk alt andre som ikke har med X å gjøre, og flytte det på andre siden. Så hvordan får vi X alene her? Dele på det i parentesene, og det er helt rett. Så hvis vi deler på parentesen der, hva må vi gjøre der da? Dele på den. For da går den mot den, og vi står igjen kun med den x-en alene. Så da får vi x er lik, da får vi k delt på parentesen, og det som er inne i parentesen er 1 pluss p delt på 100. Ja. Men nå kan vi få lov å sette inn tall. Først, nå har vi tallet, for nå har vi bare satt inn, da, for k-en har vi. Det var 68.200 delt på 1 pluss. Og hvilken av disse to er det vi har brukt der borte? Den øverste eller nederste? Øverste. Så det er 25 delt på 100. 25 delt på 100. Nok. Ok. Hvordan regner vi ut det her da? Da har vi kalkisarbeid. Da gjør vi sånn, og så sånn, og så går vi på en kalkis, eller hva det skulle være. Så tar jeg 68.200 delt på 1,25. 54.560 nok. To strekk foran, og to strekk bak. Med andre ord, hva er prisen på PC-en, eller serveren, uten moms? Jo, det er litt mindre enn 68. Det er 54.000. Og momsen da? Det er jo MDA. Det kan vi gjøre på to måter. Vi kan enten bare ta 68.000, for det var det den kostet med moms, 200, minus 54.000, 560, parentes nok. Er det noen som kan regne ut det? Burde kanskje ta i hodet. 68.200 minus 54.560, hva er det? 13.500, hvis du har gjort feil. Det er 68.200, er det ikke da? 560 er det, ja. 560, sånn er det. Der er det riktig. 13.640, stemmer det. Så 13.000 kroner. Betaler vi moms. Så det betyr at, selvfølgelig, at 54.000 pluss 13.000, det blir jo 68. Men vi kunne ha satt inn den formelen der, og skrevet på den måten. MVA, det er jo lik X gange P delt på 100. Og det er jo 54.560 gange 25,
Del på 100. Nok. Kanskje vi kan gjøre det på den måten her. Det blir jo sånn, som det her, ikke sant? Gange 0,25. 13.640 nok. To strekk foran og to strekk bak. Ja. Hva du sa nå? Blir det ikke riktig om vi tar... Ja. Hun spør, ja, vi skal finne momsen. Spørsmål, godt spørsmål. Det her spør hun. Spørsmål. Om vi skal finne moms, er ikke det 68.200, og så ganger du det med momsen som er 0,25? Som er 25 delt på 100. Nok. Og så bare regnebytte, bare for å se hva det blir, bare for å ha tall på det. Det er 68.200, det er et veldig godt spørsmål. Så blir 17.050 kroner. Det er 17.050 kroner. Det er jo ikke det samme, da. Altså, du ser her, hva er det vi skal betale moms av? Hva er det vi skal betale moms av? Jo, vi skal betale moms av det serveren koster uten moms. Det er det vi skal betale moms av, og det er 54.000. Så først så koster det å produsere en PC eller en server, koster 54.000. Da har de påslag og alt sammen. Det koster 54.000 når de er ferdig produsert. Det er det som er prisen det datafirmaet skal ha. Men så må det datafirmaet også betale moms. Og de må betale moms av 54.000. De betaler ikke moms av 68.000. For der 68.000, der ligger jo momsen allerede inkludert. Så da har du betalt momsen to ganger. Da har du betalt moms av momsen igjen. Så da har du gjort det dobbelttelling. Du betaler ikke moms av det du allerede har betalt moms av. For da har du betalt moms av momsen, og det er dobbelttelling. Du betaler moms av 54.000, som er det PC-en kostet før momsen er inkludert. Derfor betaler du ikke moms av 68.000. For i 68.000 så er momsen inkludert. Derfor så går det ikke an å ta bare 68.000 ganger 0,25, som blir 17.000. Du ser at det er litt mer enn 13. Det er fordi da har du gjort en dobbelttelling og betalt litt for mye moms. Ja, det i rentesammenheng så er det for så vidt også det samme, fordi at utgangspunktet var. Skal jeg vise hva utgangspunktet er både i rentesammenheng og her nå, for det vi sa. Det datamaskina koster altså 54.000 i tilfellet her nå, er det den koster uten moms. Det er før momspåslaget er kommet. Og så sier de som produsenten her, ok, vi skal ha 54.000 for denne datamaskinen her, men av de 54.000 så er jeg nødt til å betale 25% moms. Og da er det 54.000 jeg betaler moms av. Altså det er x-en jeg betaler moms av, 54.000. Så summen av det jeg skal ha, 54.000 pluss momsen, som er 13.000, det blir 68.002. Så det er ikke dette beløpet K68.000 jeg betaler moms av. Det er ikke det jeg betaler moms av. Jeg betaler moms av 54.000. Og siden det er moms av 54.000 jeg skal betale, så må det være 54.000 her nå, ikke 68. Så utgangspunktet er dette her, denne formelen. Her er startpunktet. Og derfor er svaret på spørsmålet ditt nei. Vi finner ikke momsen ved å ta 68.000 ganger 0,25, for da får vi 17.000. Det er litt for mye. Det riktige svaret er 13.000. Fordi at vi betaler moms av 54.000.
Så vi betaler 25% av 54.000, det blir 13.000, så 54 pluss 13 er 68. Så innebakt i 68, så er det moms. Så den 68-eren her, som vi får oppgitt, 68.000, det er jo samme som 54 pluss 13. Så 68, det er 54 pluss 13. Så her ser vi, moms er inkludert i 68.000. Så det vi betaler moms av er 54. Så 54 pluss 25% av 54, det er 54 pluss 13, som er 68. Bra spørsmål. Litt før i sluttet. Er det noen som husker hva utgangspunktformelen var for rente? Jeg skal bare sette den på samme linje her nå. Skal bare se. Hva var utgangspunkten for rente? Jo, vi hadde en kapital K. K1. Etter ett år, det er lik den kapitalen vi startet med 100 000 pluss rente. Så hvis vi bare snur på den der, og setter at venstre side lik høyre side, altså venstre side lik høyre side, og så bare snur vi på den, og så er det litt tullete da, at høyre side lik venstre side. Altså vi bare snur på den, så kan vi si at den her, den kan skrives på den formen her, K pluss rente er lik K1. Enig? Jeg bare snur på den. Er det noe likhet her? Startpunktet pluss rente er lik sluttproduktet. Og da er spørsmålet, hva er det vi betaler rente av? Jo, vi får rente av de 100.000 av K som vi setter inn i banken. Vi får ikke